Nå skal vi ha gjennomgang av teknisk gjennomgang det vi skal ha. Og det sånn at det med lys og lyd og musikk og kostymer og alt. Jeg på sminke. Det så ekkelt. Jeg ser ikke hvordan folk... Det sånn... Det så ekkelt! Det gjørme I fjeset, liksom. Det provoserende. Og provoserende det jo ikke, men det ekkelt! Synes ikke du sminke ekkelt? Det som skjer nå,